Noen ganger i dag at nordmenn tror mindre enn før på at vi kommer til å nå klimamålene. Hvordan ser bildet ut hvis du er klima- og miljøminister? Det skal vi høre nå. Ta godt imot Ola Elvestuen. Velkommen. Du, ja, vi må dra fram denne statistikken. Vi begynte konferansen i dag med å se at det er 3 av 4 her i landet som ikke tror at vi kommer til å nå klimamålene fra Paris. Hva gjør det med deg som statsråd? Det gjør bare at man må gjøre mye mer. Og det er ikke bare det, hvis man ikke tror det nå, så må man jo forberede seg på at vi skal forsterke målene. Også målene for 2030, nå skal alle land i verden, det skal vi også, levere inn nye målsettinger i begynnelsen av 2020. Og det er de vi også må føre politikken for at folk skal tro på, at vi skal drive det gjennom. Ikke minst at du har et næringsliv som tror på og forventer at du skal oppnå resultater. Og når det gjelder 2050, så har jo regjeringen allerede på Granavolden, har vi forsterket det målet fra 80% til 90% reduksjon. Så for meg er det her mer enn sånn, jeg synes det er interessant å få tallene, men det er like mye en utfordring. Og det handler om å sette målene, men også vise fram at vi har intensjon om å nå dem. Og det er det viktigste signalet. Og jeg tror at det får fram det, så gir det også en dynamikk både i næringsliv, organisasjoner og enkeltpersoner for å gjøre mer. Men så viser disse tallene også at folk er helt enige i målene, men de tror bare ikke at handlingen kommer. Og det er jo det som blir viktig nå, denne heve ambisjonen. Hva konkret skal til for at vi skal få opp tempoet og faktisk nå det? Det vi har satt nå i, og da må jeg ta begge deler Norge, det er ansvaret som har i Norge. Og da sier vi jo nå at vi skal ta 45%, vi skal knytte oss til EU, få felles mål. Vi er jo der sånn kvotepliktig allerede, ikke kvotepliktig. Skal vi ta 45% kutt innen 2030, og vi skal planlegge for at dette skal skje i Norge. Mener jeg er veldig viktig, og det er når du får de planene også opp, da ser du hva det faktisk innebærer, og hva det krever å få så store reduksjoner på bare 11 år. Men så har vi også det internasjonale, det må vi ta med. Vi har, når det gjelder å ta vare på natur, som kan være 30% av det vi trenger for å holde oss under 1,5 grad, det er regnskogssatsingen, det å unngå at land bygger sin økonomiske vekst på kull og fossil drivstoff, satsing på fornybar energi, også internasjonalt, er viktig, så vi må være ledende på alle områder. Ja. Og nå har du passert et år som klima- og miljøminister. Mm. Hvis du skal ta et raskt tilbakeblikk, hva har vært høydepunktet? Du, de viktigste tingene som jeg har gjort er klart at det er den avtalen med EU som vi fikk på plass i Katowice. Og så er det klart også avtalen i Katowice overfor regelverket på Parisavtalen på plass. Der spilte Norge en sentral rolle. Så kan du si, det er jo litt sånn at en avtale uten avtalen hadde vi virkelig vært i en dårlig posisjon. Det hadde vært ordentlig krise. Når vi nå har regelboka, så er det likevel ikke mer enn at nå kan Parisavtalen begynne å virke. Ellers så i Norge så er det jo mer, men det er jo ikke på dette året, det er jo ting vi har jobbet med nå med 15-20 år. Vi må se det vi er gode på. Liksom når vi de to siste månedene i år har 40% elbilsalg, så har vi en revolusjon internasjonalt som viser hvor fort dette kan gå. Når du ser det som nå er i ferd med å skje også innenfor sjøtransport, vi har liksom 70 ferger på vei inn i systemet. Du ser stadig nye prosjekter med hydrogen, med brenselceller, også på hurtigbåter. Stadig større batteripakker det planlegges for i de større skipene. Så her skjer mye transport, mener jeg vi gjør mer i Norge enn det noen andre land er i nærheten av. Dette må vi bygge videre på. Ja. Vi hadde en diskusjon her litt tidligere med blant annet investorer som sier at det tiltaket de tror mest på hvis du skal få raskere omstilling, det er skatt på CO2 internasjonalt. Og dere har jo i den nye regjeringsplattformen slått fast følgende, gjennomføre forpliktende opptrappingsplan for CO2-avgift fram mot 2025 med start i 2020. Og hvis vi begynner her hjemme, hvor glad tror du næringslivet er for denne beskjeden? Jeg tror det er mer enn sånn at du må være forutsigbar.
Og at vi nå sier at du skal ha den 5% opptrappingen, det tror jeg enklere å forholde seg til enn at dette en kamp hvert eneste budsjett, som det jo har vært til nå, og som ofte skatte- og avgiftssystemet Så jeg tror det mye bedre å sette noen mål fram mot både 2025 og 2030. Det tror jeg næringslivet forholder seg til, så det bra. Og så har vi jo vært tidlig ute med å ha en CO2-avgift. Og hva skal til for å få dette her til å spre seg internasjonalt? Ja, nå gjør jo egentlig det. Du har jo i Europa, du har i Kina, du har selvfølgelig du har Quebec, California, du har andre som har karbon, enten har de da karbonmarkeder, eller de har det som jo enklere, som egentlig å ha en skattlegging. Og så det jo fortsatt sånn at du må slåss for at det det motsatte som der, nemlig subsidiene. For subsidiene jo også mange steder fortsatt et problem. Så jeg tror det noe med at det er mange beslutninger som skal tas, og vi må vise fram at det å ha enten en marked og ha en CO2-skatt, at det virker, sånn at det også flere som kan ta det i bruk. Har du tro på at dette virkemidlet her, altså det kan bli det viktigste vi får i årene som kommer? Nei, jeg tror det viktig, men jeg tror ikke det det viktigste. Jeg mener du må bruke hele, og det ser du i Norge også. Det som driver elbilrevolusjonen i Norge er ikke CO2-avgiften. Det det vi har gjort med engangsavgiften og det som skjer når du kjøper den. Og det liksom, du må bruke påbud, forbud, avgifter, du må bruke hele den bestillemakten som er offentlig. Vi gjør anskaff for 500 milliarder i året. Og du må ha også det som den riktige støtteordningen, som også Enova en del av, for å få fram det du trenger for å drive utviklingen videre. Vi hørte her på scenen Per Sævik snakka varmt om krav fra det offentlige som en pådriver for framgang. Kan det ikke bli enda tøffere i disse kravene? Det må vi bli, og det på en måte å se på hele det. Nå jobber vi med en strategi for grønn skipsfart. Se på alle de ulike fartøyskategoriene. Hva de virkemidlene du skal ha på det? Og det vil være forskjellig fra de ulike. Det ett område hvor det vil være en del av det. Og så det når vi nå lager planen, hva kreves for å nå målet i 2030, så kan det også være ulike. Har du nok vilje til å bruke avgifter, så kan man helt sikkert bruke det. Men hvis du ikke har vilje til å bruke avgifter, og ser du internasjonalt, så jo også det kontroversielt. Du får motstand. Det ser du i Frankrike, det ser du andre steder. Så man skal være klok på hvordan man gjør det. Og hvis du ikke har den viljen, da må du bruke andre virkemidler. Da kan det være påbud, forbud, være det som det som utløter det vi trenger å få til. Jeg har åpnet for at salen kan stille spørsmål her på SMS, og du har sagt ja, her det rett som jeg kom litt tidligere. Og da går vi rett inn i olje i forhold til fornybardiskusjon. Kan leterefusjonsordningen overføres til CCS? Ja, det står for meg som en litt sånn lang vurdering i Finansdepartementet i hvert fall, før vi skal si helt enkelt at det kan gjøres på en enkel måte. Så jeg tror ikke jeg kan svare på, men at karbonfangst og lagring det viser jo 1,5-gradersrapporten også fra FNs klimapanel, at det kommer til å være en ting av de tingene vi gjør, så å drive det framover viktig. Og nå renner det inn med spørsmål, så dette her var en invitasjon til salen. Hva skjedde med klimamålene fra forlik i Stortinget 2008 og 2012, blant annet med å kutte CO2 i Norge med 15-17 millioner tonn innen 2020? Ja, det 48,6 millioner tonn. Nå gjorde jo Stortinget den gangen et veldig sånn komplisert vedtak, for det var på en måte et kutt ut fra en beregnet økning. Så den var vanskelig før den ble satt der. Men det 48,6 millioner tonn. Det fryktelig vanskelig. Og det som gjør det fryktelig vanskelig, det for å få de utslippskuttene nå, så må de gjerne benytte det av biodrivstoff. For det få ting som gir den effekten så raskt, med mindre det noe som nedlegges. Og biodrivstoff har de dilemmaene som alle klar over, at det for lite av det avanserte, gode som gir direkte utslipp, og skal du bruke mer, så blir det da mer av det konvensjonelle med de problemene det har, og risiko for avskoging andre steder.
Du har fått en ny kollega, ny digitaliseringsminister I alle fall, og hvis vi skal klare målene fra Paris, hva betyr ny teknologi? Det betyr alt, og jeg mener det viktigste to signaler fra 1,5-gradersrapporten for FN som viktig. Det ene at den understreker alvoret. At forskjellen altså på 1,5 og 2 grader, 1,5 mister du 70% av korallrevene, 2 mister du alle, 1,5 så risikerer du isfritt Arktis en gang hvert 100 år, 2 grader så det hvert 10 år. Så dette handler om å ha en gjenkjennelig verden eller ikke. Det andre signalen viser at skal du nå målene så må du gå framover. Dette handler ikke om å sette seg hjemme og skru av lyset. Dette handler om at du må ha innovasjon, næringsutvikling, nytenkning. Du må ha den teknologiske utviklingen, og det mye arbeid for I det hele tatt ha mulighet til å kunne nå målet. Og det budskapet mener jeg vi trenger å få fram. Dette kreves det mye for å klare å få til, og det ikke å stå stille som svaret. Tusen takk skal du ha, Ola Elvestuen. Ja. Takk. Takk skal du ha.